Topp 10 folk som ikke finnes. The background music. Hva sa du sånn? Ja, det background music, så vi må høre på background musicen. Så da skal du neste slide, kan du se musikken lenger, så vi må oppe det her. Denne samtalen er bare med i videoen, men det går fint. Og kun, du kan kun ha meg. Nei, neste slide. Dette var... Nei, jeg får... Jeg får langt på. Der, let's go. Nei, nå må jeg drumroll. Dette så ikke hva jeg tatt i, du. Nummer 1! Denne måten finnes ikke. Nummer 2. Nummer 3. Thomas sine bitches. Han har ingen. Det er fake autotrassen. Hvis du ikke egentlig var med på det. Så du husker det ene, så skal jeg ikke ha. Jeg vet ikke om jeg nå har lagt meg sånn her, tenker jeg ikke. Du må bare ha... Jeg snakker med deg med en sviden som fungerer. Nummer 4, så er det ingenting på skjermen fordi det finnes ikke, sant? Nummer 5, Thomas er sine venner. Thomas, er Bill og Thomas. Nummer 6, han her. Han fyrer den jo. Han finnes ikke. Nummer 7. Han her, mannen som ikke finnes, er der. Og det er ingenting her. Grunnen til at jeg ikke putter noe her, er fordi dette er lista av folk som ikke finnes. Jeg vet ikke om stemmen min bare er kvart en gang av appen, men jeg... Måte, vet ikke. Vanskelig å vite om ting som ikke finnes. Nummer 9. Not sure I can finnes, men sick smash og sexy. Yeah. Jævlig bra fint. Honorable Mention. Obi-Wan sin bror. Obi-Wan sin. Nummer 10, Thomas. Han finnes ikke. Bitch, go besiege right now. Dum... Bittish. Nå har drummer folk sier det da. Nå har drummer. Thomas. Han finnes ikke, bitch, go besiege right now, dumb bitch. Well, det... Nei, men nå finnes ikke, bitch, ok, sånn. Viden ferdig, ta gratulerer med dagen.